Så dette er på en måte et slags puslespill som vi har veldig få biter av. Og det gjør det jo ekstra spennende, da. Både om det er noen som har noen sider, noen ark. For det må jo være flere sider der ute. Hans Nilsen Hauge var Norges første lekpredikant i en tid da dette ikke var lov. Det var prestene som hadde enerett på å forkynne, men Hauge gikk fra bygd til bygd og forkynte Guds ord. Signe dagen! I ettertid er han svært anerkjent som en viktig person for norsk samfunnsliv, men i samtiden var han svært kontroversiell. Jeg skal gi deg opplesning, jeg. Han hadde et enormt formidlingsbehov og begynte å skrive religiøse bøker. Og han skrev og skrev og skrev. Rundt år 1800 så var han Norges mest leste forfatter, regner man med. Hauge hadde nok et veldig vinnende vesen. Han fikk etter hvert en stor venneflokk rundt her, rundt omkring i hele Norge da. Hvor han hadde reist og hvor det etablerte seg små grupper av haugianere. Utover 1803 og 1804 så begynte det å komme inn urovekkende rapporter til regjeringen i København, og de utstedte etter hvert arrestordre på Hauge. Jeg har ordre til å arrestere deg og føre deg til Kristiania. Hvor kommer den ordren fra? Fra København. Da ble Hauge arrestert. Hele bevegelsen ble lagt lokk på. Det ble sendt ut forbud mot å forkynne. Alle Hauges bøker ble inndratt og konfiskert, og hele bevegelsen ble stengt ned. På slutten av 1803 så skriver Hauge i et brev at han har begynt å lage en forkortet bibel som han jobber med. For han tenkte at det er ikke bare han selv som vil ha tilgang til denne bibelen, den var ikke så utbredt i samtida. Men han ønsker at også andre som har dårlig råd skal få tilgang til bibelen. Så hans plan er rett og slett å utgi en forkortet bibel, i tillegg til at han la inn sine egne kommentarer som fotnoter for å forklare hvordan bibelen skulle forstås. Og den utgaven begynte han å jobbe med da i slutten av 1803. Dette ville vært utrolig omstridt hvis det noen gang hadde blitt utgitt og hvis det noen gang hadde blitt kjent. Det ble det aldri. Det som skjedde var at Hauge jobbet med denne utgivelsen av denne bibelen. I sommeren 1804 så dro han til et trykkeri som haugianerne eide i Kristiansand, og satt der og jobbet sammen med trykkeriets folk for å sette typene for å få trykket denne bibelen. Hauge han hadde ikke tålmodighet til å sitte og jobbe med sånn pirk ved trykkeriet, så han reiste til Danmark. Han følte at han trengtes der. Og ikke lenge etter så ble han arrestert på ordre fra regjeringen i København, og da begynte denne tiårige rettssaken. Og dermed så ble det aldri noe av utgivelsen av Bibelen til Hauge. Her i Nasjonalbiblioteket så har vi faktisk deler, ark, fragmenter av denne boken, bibelutgaven til Hauge. De sidene er da limt inn, som, det er en del av innbindingen rett og slett, sånn helt praktisk. De er brukt som innbindingen for å stramme opp boken. Vi vet jo ikke hvor mye av bibelforklaringen som ble trykket. Vi vet at han hadde manuskriptet ferdig og skrev til og med innledninga, for den er bevart. Men hvor langt de kom med trykkinga, det er uvisst. Her er et utdrag av andre Mosebok, kapittel 7. Her ser vi selve bibelteksten i to kolonner. Og så hvis vi snur om bakerst i boka, i den bakre innbindinga, så er det samme arket som brukte innbindinga på en annen bok. Vi vet jo ikke, men jeg tror veldig sterkt at det er flere bidrag der. For det vi har funnet nå, har vi jo funnet veldig vilkårlig. Så det tyder jo på at det kan være mer der som kan dukke opp. Så jeg håper jo at de som har haugebøker kan åpne haugebøkene og se om det er noen fragmenter fra denne anmerkningen til Mosebøkene, eller til anmerkninger til Bibelen, rett og slett. For det hadde jo vært fantastisk å få samlet flere av disse puslespillbitene og bygget opp, og kanskje vi kunne finne flere kommentarer. Så vi fikk mer frem hva Hauge egentlig tenkte, om han brøt med kirken.
i sitt syn, og hvordan han forkortet ned, hva han syntes var viktig.